God merking av tømmer er viktig slik at det ikke kommer på avveie. Men dette syndes det ofte imot. Årsaken er mange ganger at merkingen er av for dårlig kvalitet og forsvinner vekk fra stokken. Eller at det er for få stokker som blir merket på lundene, slik at unummerert tømmer blir liggende igjen på velteplass. Ja, vi generelt sliter litt med for dårlig merking, og så en del tømmer som er på avveie på grunn av det der. Også, det er både tidskrevende arbeid og kan være vanskelig i forskjellige årstider. Så derfor tenkte vi å se på muligheter og finne en løsning, og så kanskje tipse og hjelpe entreprenører og finne en løsning som kan forbedre den jobben og være enklere og kjappere, som vil være vinn og vinn både for entreprenørene, skogeierne og for oss. Og en god løsning er denne merkepistolen, som ble presentert på en entreprenørsamling ved Hvittingfoss. Med den blir jobben mye enklere for entreprenørene. Oppi det hvite feltet her, der står jo da nummeret på dem som eier stokkene. Og det er det tallet som skal overføres til stokk da. Og man trykker bare på start, og så får man en grønn pil, og da er pistolen klar til å begynne å skrive. Merkepistolen er grundig testet i alle årstider, og resultatet viser at blekket holder veldig godt over lang tid på stokken, tross sprengkulde og regn. En annen av fordelene med pistolen i forhold til sprayboks eller stempel, er at den enkelt kan justere størrelsen på merkingen. Det som er veldig fint, at man veldig fort kan justere seg opp til forskjellige stokkdiameter. Det er bare en skiveknapp som man skiver litt, og så lager det, og så er ferdig til å printe på mye mindre stokker. Så det er veldig effektivt. Ja, hva tenker du om den merkepistolen her? Jo, så lenge du klarer å få merket små dimensjoner, ser det bra ut. Det er jo... Har den på sånn 16 i størrelse, eller 25? Vi driver med mye små dimensjoner, så det passer bra det. Er det noe du tenker du skal anskaffe, eller? Ja, jeg tror det. Viken Skog betaler entreprenørene 15% av prisen på merkepistolen.